denne filmen kan du se hvordan jeg syr en liten pandaveske. Den lille pandaveska er en av 3 vesker som det er mønster til i mønsterpakken Urk Panda. I tillegg til mønster til denne veska så er det med et mønster på den samme størrelsen som denne, men med helt rund bunn. Og så er det med en større utgave av denne. Veska har, som du ser, en glidelåslomme inni, og så har den stikklomma inni. På denne veska så har jeg skinn på hankene og på den overlappbiten nederst her. Det er også skinn i sidene og i bunnen. Det andre stoffet, det blomstrete, det er tjukt bomullsstoff. I mønstret så er det med instruksjon på hvordan du både lager en sånn her versjon, og hvordan du kan lage den med ett stoff utapå. På denne veska så har jeg vanlig bomullsstoff inni. Her har jeg tatt fram alle mønsterbitene som du får hvis du skriver ut hele mønsterfila. Som du ser så er de merket med enten stor panda eller liten panda. Den norske versjonen av mønsteret har norsk tekst på, på mønsterbitene nå. Nå skal jeg lage en liten panda, og derfor så tar jeg bort alle bitene som hører til stor panda. I sybeskrivelsen så er det beskrevet på hvilke sider de forskjellige bitene er, så du trenger ikke skrive ut hele fila hvis du ikke skal sy, ikke har lyst på alle. På noen av dem står det også liten panda, og så står det rund veske, eller helt rund veske. Og på noen så står det liten panda og veske med flat bunn. Nå skal jeg ha flat bunn, så da kan jeg også ta vekk dem som det står rund veske på. Du har også noen biter som det hverken står liten eller stor på, som bare står pandaveske på. Og det er da biter som passer til begge størrelsene. Her velger du hvilke du vil ha. Dette er sånne til å henge på hemper med, så når du ser på veska her så har ikke jeg hatt på det. Men hvis du skal ha skulderreim så bruker du en av de mønsterbitene her. Nå tar jeg bort begge fordi jeg ikke trenger dem. Det er også med 2 mønsterbiter til hanke. Det står også beskrevet hvordan du kan sy hanke uten mønster. Den ene mønsterbiten er til hanka som du syr fast i veska, sånn som den blå her. Og den andre er til den veska, sånn som jeg har gjort på den veska her da, hvor jeg har anker. Her er mønsterbiten til selve ankerne. Til slutt så er det en mønsterbit som du trenger å ha bakom veskehanka. Det skal vise senere hvordan du bruker det. Det står igjen med da i alle bitene som jeg trenger til en liten veske med flat bunn. Du velger selv om du vil ha skum i glidelåspanelet. På denne veska så har jeg det. Hvis du synes det er forvirrende med alle de her veskedelene, så kan du prøve å gjøre det på en måte som jeg gjør nå. Bare legg frem alle bitene, og så tar du vekk dem du ikke trenger. Den store mønsterbiten her, det er til fram- og bakpanelet. På den veska her så skal jeg jo ha delt fram- og bakpanel, så da bruker jeg de her bitene som du ser til høyre her i tillegg. Men siden jeg fortsatt skal ha for i veska, så bruker jeg den store hele mønsterbiten også til å klippe foret. På alle mønsterbitene så står det hvor mange deler du skal klippe av hvert material. På den her så står det, på den store runde så står det 2 ytterstoff, men hvis du bruker den delene til delt fram- og bakpanel, så stryker du dem. Den store mønsterbiten trenger du også til å lage stikklomma. Da bretter du bare langs den streken som går horisontalt på mønsterbiten. Når du skal klippe ut bitene nå, så er det lurt å lage seg et slags system. Du kan enten ta en og en bit, og så lese hva som står på den, og så klippe ut. For eksempel her da, 2 for og 2 strykelerret. Og så gå gjennom bitene på den måten. Jeg bruker å ta et material om gangen. For eksempel nå tar jeg strykelerret først, og så skjærer jeg ut alt som skal skjæres ut av strykelerretet. Her har jeg funnet strykelerretet og begynt å skjære ut. Som dere ser så tar jeg en og en bit av dungen, og så skjærer jeg ut det jeg skal ha. Og når jeg har skjært ut noen biter av strykelerretet her, så legger jeg dem på det stoffet som de skal brukes på. Da er det lett for meg å holde oversikt.
På den biten her så står det at du skal ha 4 deler av strykelerret, men det gjelder ikke hvis du skal ha delt front- og bakpanel. Nå trenger jeg bare 2 hele biter til fôret. Fordi front- og bakpanelet har jeg jo delt opp, og de har da en egen mønsterbit nå. Her er da til fôret, legger jeg sammen med fôrstoffet. Så er det sånn at denne skal du også bruke til stikklomma, sant? Så da bretter du biten og skjærer ut 2 biter strykelerret til stikklomma. Som også legges sammen med fôret. Så fortsetter jeg bare gjennom dungen og skjærer ut der det står stabilisering på bitene. I den filmen her så sier jeg sikkert strykelerret og stabilisering litt om hverandre, men jeg mener det samme. Du kan også selvfølgelig bruke en annen type tynn vevd stabilisering enn det som kalles strykelerret i butikken jeg har handlet i. På noen mønsterbiter så vil du se at det står at for eksempel at du trenger 1 bit strykelerret, men 2 hvis du bruker et tynt stoff. For eksempel her i bunnen da. Bruker du sky eller kork eller skinn, så skal du ikke ha strykelerret til annet enn fôret. På noen biter så står det at det skal klippes mot brett. Denne for eksempel glidelåspanel. Jeg skal ha 4 biter, og de skal være mot brett. Det vil si at den skal være dobbelt så lang. Og her skal da 2 stykker brukes til å stabilisere ytterstoff, og 2 stykker til å stabilisere fôr. Så legger jeg 2 på hver gunge. På mønsterbiten for sidepanelet så står det at jeg skal ha 4 strykelerret, 2 til fôret og 2 til ytterstoffet. Men siden jeg har skinn på ytterstoffet på denne veska, så trenger jeg bare 2 biter til fôret. Som nevnt tidligere, hvis du bruker skinn eller sky eller voksa bomull eller kork eller noe annet sånn kraftig stoffer, så kan du droppe strykelerretet på de bitene. Og jeg kan gjenta det, hvis du har kjøpt den norske versjonen av mønstret, så får du mønsterbiter med norsk tekst på. Når du nå skal skjære ut av ytterstoffet og fôret, så kan du enten ta mønsterbitene dine og skjære ut det du skal ha av hvert material, og så lime det sammen med stabiliseringen. Jeg har begynt å heller snu stoffet og stryk fast stabiliseringen på baksiden av stoffet, og så skjær rundt. Da er det lurt å stryke ut rynkene først. På akkurat denne mønsterbiten så kan det være litt vanskelig å huske hva som er opp og ned, så her pleier jeg å ta den fram og så bare sjekke. På noen stoffer så har det jo litt å si. Når jeg stryker på stabilisering med strykejern, så prøver jeg å huske å bruke bakepapir mellom strykejernet og stabiliseringen, for å slippe å få lim på strykejernet. På mønsterbitene, hvor det vanligvis brukes stoff, så står det jo oppgitt en trådretning. Akkurat når det gjelder dette glidelåspanelet, så trenger du egentlig ikke å bry deg så mye om den. På noen stoffer så vil det være finest om stoffet ligger med mønstret den veien, som jeg viste nå. Det der. Ellers på noen andre så kan det være fint at den ligger den andre veien. Så her er det egentlig bare opp til deg, altså, hva du velger. Det som er lurt er å passe på at de mønsterbitene ligger parallelt hvis du har et stor mønster av stoff, sånn som det her. Hvis mønsterbitene er klippet parallelt, så ser det veldig fint ut. Når du får en glidelås mellom her, så ser du at stoffet liksom fortsetter på den andre siden av glidelåsen. Så gjør jeg det samme på baksiden av fôrstoffet. Noen stoffer vil rakne veldig lett selv om du har strøket på stabilisering. Og hvis du har et sånt stoff, så anbefaler jeg å siksakke rundt alle delene her.
etter du har skjært dem ut. Når jeg skal klippe ut skummet, så gjør jeg på samme måten. Jeg tar alle bitene jeg skal bruke, og så sorterer jeg ut dem som det står skum på. Når det gjelder glidelåspanelet, så velger du selv om du skal ha skum i det. Det skal jeg altså gjøre her. Og det er også en av bitene som skal klippes mot brett. Da blir det gjerne litt vanskelig å få det beint hvis du bretter tjukke stoffer og klipper mot brett. Så det jeg gjør her, er at jeg tar bare også tegner av og legger biten 2 ganger bortover. Det enkleste har jo vært om jeg bare har målt den biten der, og så skjært ut. For det her ble litt skjevt, som du ser, så kommer jeg til å rette den opp etterpå. Til å stive av bunnen i veska, hvis du skal sy med flat bunn, så trenger du et stivt material. Jeg bruker noe som heter Peltex. Det selges sikkert under mange navn. Hvis du ikke har sånt, eller har tilgang på sånt, så kan du sikkert også bruke noe tynn plastikk eller noe sånt. Bare pass på at du ikke har skarpe hjørner hvis du bruker hardplast, da, sånn at du ikke skader stoffet. Her har jeg funnet frem bitene som skal skjæres ut av skinn. Det er en som har stukket seg vekk, men jeg finner den etterpå. Her har du hankene. Jeg skal si litt mer om dem etterpå. Så er det dem som hankene skal festes i. Det skal være 4 og 4 skal lime sammen. Den hører til hankene, og her er bunnen, og så har jeg også den her nederste biten med spisser da. Her skal det være dobbelt så lang som mønsterbiten. Og her også er jeg litt redd for at det skal bli skjevt hvis jeg bare bretter og skjærer mot brett. Så det jeg gjør nå, er at jeg tegner av. Og i tillegg så skal jeg lage denne bredere enn mønsterbiten. Og det er fordi at den mønsterbiten er egentlig til vesker med runde håndtak. Altså sydd rundt en slange eller en tau eller noe sånt. Mens i stybeskrivelsen så har jeg skrevet hvordan du kan legge til litt bredde på dem for å lage bretta håndtak da. Vi spoler litt frem her. Her har de ferdig klippet ut. Jeg har også klippet ut det som skal være nederst på fram- og bakpanelet på veska. Og så har jeg klippet ut bunnen. Nå kommer jeg tilbake til den biten jeg glemte i sted. Jeg hadde glemt at sidepanelene skulle være av skinn. Så nå klipper jeg ut 2 stykker av dem. Der har jeg kommet til småbitene her. Jeg skal ha 4 firkanter. Jeg skal ha 8 av veskeankerbiten, men jeg begynner med å skjære ut 4. Her har jeg skjært ut 4 firkanter. Det har ikke så mye å si om du mangler litt i hjørnene og sånn, for det her skal limes på baksiden av endene på hankene, for å da forsterke endene. Det du gjør da, du tar litt lim, plasserer sånn at rettsiden er ut på begge sidene, så skal du tørke under press, og når du har tørket, så klipper du rundt fasongen der.
Det skal du da gjøre på begge endene av hankene. Begge endene av begge hankene. Jeg har også nå klippet ut 4 av veskeankerne. De skal det være 8 av. Men jeg synes det er enklere å ta 4 først, og så stryke lim på baksiden, og så feste dem på stoffet. Så det skal være rett side hver ut på begge endene. Og da ser du, da pleier jeg å plassere det litt sånn at jeg får brukt opp sånne utstikkere da. Særlig når jeg bruker skinn, for det har jeg lyst til å utnytte så godt som mulig. Alt skal da legges under press og tørk. Gjerne ha noe flatt og tungt oppå. Simsalabim, så var det tørka. Så nå er det klart for å klippes her. Her har jeg funnet frem det jeg skal bruke av metall på veska. Jeg skal ha veskeføtter under, og dette er den typen som settes fast med skruer. Og så har jeg nittet her til å forsterke der jeg skal sette fast hankene. Så har jeg det som kalles firkanteringer. Litt selvmotsigende, men og så er det glidelås da. Jeg bruker sånn glidelås i metervare, så da skal jeg klippe av det jeg trenger nå. Du trenger en lang glidelås til utenpå, og en kort en til inni. Nå skal jeg bruke samme typen både utenpå og inni, så der har jeg funnet frem 3 sånne glidere. Du kan velge selv om du vil ha 1 eller 2 glidere utenpå da. Jeg liker 2 på denne typen vesker, for da kan de møtes på midten. Hvis du ikke har brukt sånn glidelås i metervare før, så kan det virke litt vanskelig, men det er egentlig ganske lett. Jeg bruker en gaffel til å få glideren på glidelåsen. Det du gjør, du åpner glidelåsen, så setter du fast glideren i for eksempel en gaffel som du klemmer fast i noe. Og så holder du glidelåsen 45 grader inn mot de hølene, og beveger det oppover. Her ser du hvordan jeg fester gaffelen mens jeg setter på glidelåsen. Så har jeg satt på 1. Da skal jeg måle hvor lang glidelås jeg skal ha. Den bør stikke ut litt utenfor glidelåspanelet. Så klipper jeg av passe lengde her, og så setter jeg på den andre glideren fra den andre enden. Da har jeg glidelåsene mine i riktig lengde og med riktig antall glidere på. Det neste jeg gjør da er at jeg smelter enden litt med en lighter bare, og det er fordi at stoffet i glidelåsen kan finne på å rakne. Det er også lurt å sikre endene av glidelåsen med en søm når du klipper av den. Da har jeg funnet frem alt jeg trenger til bunnen av veska. Her har jeg bunnskinnet. Jeg har pelteksen. Og den er, som dere ser, litt mindre enn bunnstykket. Og jeg har en sånn peltek som kan smeltes fast, eller festes med varme da. Hvis du ikke har det, så kan du bruke dobbeltsidig teip. Enten da putt hele veien rundt, eller bare på langsiden. Det avhenger litt av om du skal bruke veskeføtter eller ikke. Hvis du skal bruke føtter, så blir jo pelteksen eller bunnavstivningen din festet på 4 punkter, i tillegg til teipen da. Men hvis du ikke skal ha noen føtter igjennom, så lønner det seg å bruke litt mer teip. Her har jeg smeltet fast pelteksen. Så tar jeg høl gjennom mønsterpapiret.
Og så bruker jeg den biten for å markere hvor væskeføtteren skal være. Så finne fram noe å ta høl med. Jeg bruker sånn høltang. Hvis du skal ha væskeføtter som skrues fast, så kan det være lurt å bruke et sånn gjengelåsemiddel. Dette er Loctite. Selges sikkert under flere navn det også. Her gjør jeg klar væskeføtteren. Her har da skruer som settes på innsida. Det hender jeg søler litt med denne Loctiten. Hvis det kommer litt for mye for eksempel, så kommer det til å tyte ut når du skrur fast fotene. Derfor har jeg alltid noen sånne stoffrester tilgjengelig for å tørke med. Her har jeg hatt en liten dråpe i hver. Hvis det kommer litt mye i den ene i forhold til den andre, så pleier jeg bare å ta mot hverandre sånn. Da fordeler det seg litt bedre. Så tar jeg en skrue fra det som blir baksida, eller innsida av bunnen, og skrur på. Det kan være lurt å skru til litt med et skrujern. Når bunnen er ferdig her, så har du faktisk gjort klart alt du trenger for å begynne å sy på veska. Her har jeg væskeankerne. Jeg har 2 deler til hanker. Jeg har sidestykkene av skinn. Jeg har bunnen av skinn med væskeføtter på. Jeg har det som skal bli fram- og bakpanel. Det er den øverste delen. Og den nederste delen av skinn. Jeg har glidelåspanel i ytterstoff. Jeg har glidelås. Skum til glidelåspanelet. Og alle bitene jeg trenger til foret og lommene i foret. Glidelås til lommene i foret. Jeg har skum til sidepanelene. Og jeg har skum til fram- og bakpanelet. Så da, mine damer og herrer, er vi faktisk klar til å begynne å sy. Dette var del 1 av 3 av pandavæskesy-filmen. Del 2 og 3 finner du på kanalen min, og mønstret finner du linket til i videobeskrivelsen. Takk for at du så på!